Hver sjette uke fastsetter Norges Bank ny styringsrente. Men hva er egentlig styringsrenten? Norges Bank er bankenes bank. De har innskudd hos oss. Den renten på de innskuddene, vår styringsrente, påvirker bankenes utlånsrenter og innskuddsrenter til deg og meg. Norges Bank har oppdrag fra regjeringen å holde inflasjonen, det vil si prisstigningen, på ca. 2,5%, og styringsrenten er et viktig instrument for å oppnå dette. Styringsrenten virker gjennom en rekke faktorer i samfunnet. Om renten stiger, får de som har lån på for eksempel bolig mindre penger å rutte med. Høyere renter gjør det også mer interessant å spare. Begge disse faktorer gjør at vi kjøper mindre varer og tjenester enn vi ellers ville gjort. Det demper aktiviteten ute i norsk næringsliv. Veksten i sysselsetting og prisutvikling på varer og tjenester og boliger bremses opp. Ved rentestigning blir det mer attraktivt for utenlandske investorer å plassere pengene sine i Norge. Det gjør at den norske krona styrker seg mot utenlandsk valuta. Det gjør at utenlandske varer blir billigere i forhold til norske varer. Norske varer blir dyrere og mindre konkurransedyktige på det internasjonale markedet. Synker renten, blir situasjonen omvendt. Norges Bank ønsker å være forutsigbar og bidra til trygghet for folk som tar beslutninger som vil ha betydning langt inn i fremtiden. Alle som låner penger må kunne ha tiltro til at renten ikke plutselig fyker i været. Ja, langsiktighet er viktig. Vi prøver å påvirke forventningene om inflasjonen på lang sikt. Og dess bedre de er forankret, dess mer effektiv blir våre virkemidler. Vi bruker økonomiske analyser for å forankre også forventningene om den økonomiske utviklingen og forventningene til hva vi skal gjøre. I Norges Bank arbeider det mange mennesker som med sin spisskompetanse og hvert sitt ansvarsområde bidrar til å gi et så tydelig bilde av økonomien som mulig i Norge, Europa og verden. I november så var 12-månedersveksten målt ved KPI 2,4%, og dette var da 0,1% lavere enn det vi hadde anslått i rapporten. En av avdelingene har som hovedansvar å se på hvordan det går med blant annet bankene i Norge. Vår oppgave er å følge med på om vi har et robust finansielt system, og det er særlig bankene vi er opptatt av. Renta betyr fryktelig mye for folks økonomi og for deres evne til å betjene gjelden sin. Innspill om dette til pengepolitikken er derfor veldig viktig. En annen avdeling følger med på internasjonal økonomi. Fordi vi importerer og eksporterer varer, vil det som skjer i andre land påvirke Norges økonomi. Vår oppgave er å gi internasjonale premisser for rentesettingen. Vi analyserer internasjonal økonomi og globale markeder som er viktige for norsk eksport og norske eksportpriser. Vi søker å fange opp internasjonale drivkrefter og problemstillinger knyttet til det, og vi gir anslag for den internasjonale økonomiske utviklingen fremover. For å få førstehåndsinformasjon og for å kjenne økonomien på pulsen og tidlig oppdage svingninger i norsk næringsliv, har Norges Bank en pool med over 1000 selskaper rundt om i Norge som de jevnlig besøker. Ja, i de siste månedene så har vi sett en positiv utvikling på ordresida. Desember ble faktisk det beste vi har hatt noen gang. Vil du si at den utviklingen er typisk for bransjen for øvrig også? Ja, jeg vil faktisk si det. Informasjonen fra Bedrifts-Norge og mye annen statistikk blir samlet her. Vi analyserer utviklingen i norsk økonomi og ser på hvordan det går med prisveksten, det vil si inflasjonen, og sysselsetting og produksjonen. Blant annet ser vi på hvordan valutakurs, lønnsvekst og prisvekst hos andre land påvirker inflasjonen i Norge. Når vi lager prognoser, så bruker vi mye statistikk, informasjon fra regionalt nettverk og en del ulike modeller. Analysen vi gjør er et viktig del av beslutningsgrunnlaget for hovedstyret. Informasjonen fra både inn- og utland blir til slutt samlet her. I vår avdeling bruker vi matematiske modeller til å analysere informasjonen vi får fra andre avdelinger. Basert på denne informasjonen lager vi prognoser for den økonomiske utviklingen fremover og for hva styringsrenten bør være for at vi skal best nå våre mål.
Det er rentemøte i hovedstyret. Hovedstyret består av 7 medlemmer og 2 varamedlemmer, sentralbanksjef, 7 eksterne personer som velges for perioder på 4 år, og vicesentralbanksjef. 3 ganger i året legges en strategi for renten de neste månedene. Strategien gis ut og publiseres i pengepolitisk rapport. Denne strategien tar hovedstyret som utgangspunkt når de møtes hver 6. uke for å beslutte styringsrenten. Vi må også ha kryssjekker. Vi kan ha en veldig finurlig og fin analyse, men vi må også ha grove kryssjekker på at vi er på rett banehalvdel. Hovedstyret får også informasjon fra de forskjellige fagavdelingene, som gir en samlet anbefaling om hva styringsrenten bør bli. Denne anbefalingen, sammen med dokumentasjon og en begrunnelse, diskuteres, og til sist tar hovedstyret en samlet beslutning. På markedsoperasjonsavdelingen forbereder man seg til offentliggjøringen av styringsrenten. Rett etter rentebeslutningen er offentliggjort, så vil markedsoperasjonsavdelingen følge med på reaksjonene i rentemarkedet og i valutamarkedet. Vi følger også med på kommentarer og reaksjonsmønstre hos markedsaktørene generelt sett. Ny styringsrente er vedtatt, men beslutningen er hemmelig frem til klokken 2. En veloverveid pressemelding blir skrevet. Samtidig gjør man klar en publisering på nett, som også den legges ut og blir offentlig akkurat klokken 2. Markedet venter spent på ny rentebeslutning. Nå er bare et par minutter igjen til Norges Bank kommer med sin rentebeslutning. Vi er veldig spent på hva selve rentebeslutningen blir, men det er også minst like viktig hvilke signaler Norges Bank gir om renteutviklingen fremover. Beslutningen ble at renten holdes uendret på 1,75%. Uforendret rente! Det var akkurat som vi ventet. Valutakursen svekser litt, markedsrenten faller litt, men utslagene er ganske små. Men selv små utslag kan ha stor innvirkning på markedene. Styringsrenten er viktig for norsk økonomi. Det er et kontinuerlig arbeid. Om 6 uker så er det et nytt rentemøte. Frem til da vil vi benytte den tiden til å studere og følge med i norsk og internasjonal økonomi. Om 6 uker så er det jeg som har rentemøte. Det er fordi sentralbanksjefen og vicesentralbanksjefen bytter på den jobben.